Han sier harkongen. Var det greit å få litt torsk I dag? Femti kilo torsk. Her passerer vi Nesseby kyrke. Og en flott varangers kveldsol. Vi skriver 26. august. Og Fredrik styrmann. Og klokka seks. Og jeg glad jeg redningsvest på meg. For nå skal vi på land og levere! Og satan vi skal levere! Fredrik I solnedgang, va? Det må nu bli pent. Nei, jeg ser dere. Vi så tunge at vi får den ikke plan. Det så mye torsk vi har vært hentet I Varanger. Tusen takk Varangerfjord for at vi fikk fisk hos deg. Og at du var så gammel I dag. Det mange kilo for? Her har man utstyret klart, vet du. Det går I rødmakk. Rødmakk og halv, det man skal ha for å få fisk. Bare spør harkongen, det kan han alt om. Harhall. Harhall.